Nå vi på flaggstanghaugen. Det står en flaggstang her. Den sentrale punktet I arboretet, som det her vi skal hylle kongen. Her har vi en utstilling av buksbom, som jeg har holdt på med genetiske studier av. Og det flere sorter og flere arter. De jo I seg selv nok så kjedelige. Nå de planta I hekk og skal klippes. Men for å gjøre dette mer spennende, også for insektene spesielt, så har jeg tenkt å lage blomstereng eller blomstring sammen med buksbom. Det skal ikke være et striglet renessanseanlegg, hvor alle gartnerne går konstant og klipper og planter og klipper og planter. Det skal være litt vilt. Derfor har vi beholdt konopodium majus, denne her, jordnøtt. Den får lov å regjere seg selv. Det en vestlending, den hører med her og har vært her hele tiden. Vi har tatt inn prestekrage fra Alversund, altså Alver kirke. Der var det I engen der var den tidligere, veldig mye. Dette sånn som fantes på alle magre enger I hele Norge, I hvert fall I lavlandet. Tidligere, men nå de I ferd med å forsvinne, I hvert fall her på Vestlandet. Så har vi langs, eller I rynningen, så har jeg planta en bitteliten timian. Det en norsk timian, altså en som kommet fra en leverandør på hagemateriale, riktig nok, men den har gått på bøgd. Veldig vakker, og den trives utmerket. Sammen med den så står det en liten lavflokk som også blomstrer nå. Men håpet da at det her skal insektene samles og rives. Tambier, humle, de har vi observert. Nesle sommerfugl var massevis I fjor. Andre sommerfuglarter har vi sett. Men vi ønsker selvfølgelig de små solitære biene at de skal komme her og bo og leve og ha det godt. Alf Helges har laget et lite eksperiment like ved her med heller og sand som skal da bli en bakke for bihotell på solitære bier. Sånn at hele denne haugen jo så varm og solrik på en dag som dette, så her må det være gunstig, tror vi, for insekter og planter. Så nå vi ferdig med å samle og finne ut hvilke kan vi ha og hvilke kan vi ikke ha. Så noen for kraftige og vil ikke gjøre seg bra her. De blir for dominerende, sånn som fra gammelt så var det en samling av jyvel her. Og den umulig å forholde seg til hvis den ikke varierer seg selv. Og det kan den ikke gjøre her. Så den luker vi bort. Vi klarer aldri å bli helt kvitten, men vi kan holde den under kontroll. Og når den blomstrer sånn I bakgrunnen, så det bare fantastisk. Og det insektmat, så den jo helt ytterlig. Vi tar bort bjølke, de store særlig. De litt for lette på foten og kommer rundt. Vi tar bort også andre som vi kaller for ugras, da, som gjerne ettårige eller kortlivete, og som kommer veldig fort og blir veldig massa. De prøver å holde sjakk. Og så prøver vi å elske frem blomsterengen. Men det skal også ha noe gras. Det må vi ha. De hører med.